saken oppdateres. En sliten Northug gikk inn til foreløpig 28. beste tid på prologen, og minutter senere var det klart at finaleplassen røyk. Prologens store overraskelse var førdeløperen Gøran Defre, som hadde beste tid foran OL-mester Johannes Høsflot Klebo. Northug gikk ikke innom pressesonen etter løpet, men trener Monsen mener prestasjonen bærer preg av at Northug har mistet mye trening. Holder døra på gløtt. Han synes det var helt greit. Det som var viktigst for meg, var å høre hvordan kroppen føltes da han våknet i dag tidlig, sier Monsen. Både landslagstreneren og Northug selv har vært spent på hvordan kroppen skal reagere på konkurranser. Fredag overrasket trønderen mange da han ble nummer 20 på 15 kilometeren. Kroppen er bra. Han er nesten redd hver morgen for hvordan det står til. Han sier det er helt greit og er fornøyd, sier Monsen. NRK-ekspert Fredrik Haukland er klokkeklar på at Northug har en lang vei å gå før han er klar for verdenscuprenn. Nå reiser Northug hjem for å trene før planen er å gå norgescuprenn på Gålå neste helg, ifølge Monsen. Northug har selv avskrevet seg til verdenscupåpningen i Ruka, men det foreløpig ikke avklart om Northug stiller til start på Lillehammer en uke senere. Kanskje han går på Lillehammer, men per i dag må vi ta steg for steg, sier treneren. Det, prologen, var ikke fullstendig takras. Selv om det var for dårlig. Vi tror begge at pila peker rett vei, sier treneren og påpeker at ting fort kan snu. Eckhoff viste muskler. Gøran Defre overrasket alle da han skjøv storkanonene bak seg på Lista. Selv var førdeløperen nøktern. Det er ikke ofte det skjer, smiler Defre til NRK. Det var flotte forhold, og jeg traff veldig bra, fortsetter han. Tidligere klinte en nervøs Tiril Eckhoff, 28, til mot langrennsløperne og slo regjerende verdensmester Maiken Kaspersen Falla på prologen. Dette hadde jeg ikke trodd, sier en smørblid Eckhoff til NRK. Skiskytteren innrømmer at hun var preget av nervene før hun skulle prøve seg uten børse på Beitosprinten lørdag. Det viste seg imidlertid raskt at 28-åringen kan gi sprinterne noe å bryne seg på. Det må sies å være ekstremt imponerende, kommenterte NRK-ekspert Torgeir Bjørn da Eckhoff klokket inn foran regjerende verdensmester Maiken Kaspersen Falla. Eckhoff ble kun slått av Konnerud-løper Kristine Stavås Skistad, 19. Heidi Weng var den eneste som var i trøbbel av storkanonene, men 27-åringen tok seg til slutt videre. Finalene starter fra klokken 11.30.